Hei, mitt navn Linda Haugland, og jeg arbeider med seksualitet og kjønnsmangfold i Sex og politikk. Takk for at dere vil høre på vår Pride Talk om hvordan vi samarbeider med våre søsterorganisasjoner. Og dette er min kollega. Hei alle sammen, jeg heter Ibrahim, jeg jobber i Sex og politikk. Jeg er også en filmskaper, og i dag så skal jeg senere snakke om filmen The Art of Sin, som vi lager i samarbeid med Skagerrak Ass og Sex og politikk. Og noen organisasjoner som jobber for LHBTI-rettigheter i Sudan. Tilbake til deg, Lina. Takk. Først litt om sex og politikk. Sex og politikk er en ideell og partipolitisk uavhengig medlemsorganisasjon som jobber for å styrke og informere om seksuell og reproduktiv helse og rettigheter både i Norge og internasjonalt. Og hva betyr det? Det handler om å kunne bestemme over min egen kropp, hvem jeg vil ha barn med, når jeg vil ha barn, om jeg vil ha barn, og få den informasjonen jeg trenger for å ha god prevensjon og trygg abort, muligheter, og kunne elske den jeg vil, og ha det kjønn jeg vil eller ikke. Ha noe kjønn. Og dette kalles SROR, seksuelle og reproduktive helse og rettigheter. Og vi jobber i Norge på vegne av en kjempestor organisasjon som heter International Planned Parenthood Federation, som er i mer enn 150 land og jobber for akkurat det samme, for at disse rettighetene og politisk påvirkning skal gi tjenester og muligheter for alle. Og i IPPF så er vi den første koordinatoren for seksuell og kjønnsmangfold på tvers. Det har vært mange organisasjoner, både lokalt og regionalt tidligere, men det har ikke vært så lett å snakke tidlig om, og det har ikke vært noe de har skrevet helt eksplisitt. Ikke så rart når det er 70 land, cirka, hvor dette er forbudt, og vi er i alle landene. Derfor så var det stort gjennombrudd når IPPF Norge, altså Sex og politikk, fikk dette oppdraget i 2017. Jeg ble ansatt i 2018, og det første vi gjorde var å lage en organisasjon på tvers innen IPPF, av de som jobber med IPPF hele tiden i regionskontorene. En person fra hvert av de seks regionene som IPPF er delt verden inn i, som sitter i vårt styrekomité for å debattere og bestemme hvordan ting skal gjøres. Når sex og politikk ikke lenger har dette ansvaret, så vil vår struktur forhåpentligvis forbli og være den drivende kraften framover. Og hver av disse, det var strukturen, og hver av disse koordinatorene, de har valgt ut to land hver seg som vi jobber med, eller to organisasjoner i 12 forskjellige land som vi jobber med. Og nå har jeg tenkt å gå gjennom de 12 landene, slik at dere kjenner den, og så vil jeg gå gjennom den på nytt og si litt om situasjonen og hvilke planer for politisk påvirkning og endring i deres land ligger i dette prosjektet. Men jeg vil også si at vi ikke bare jobber med disse 12 landene, vi jobber også for at seksualitet og kjønnsmangfold skal få et varig fottrykk på toppen og i måten IPPF jobber med. Vi skriver en policy, vi lager opplæringsprogrammer, vi sørger for at dette skal bli kjent og en retningslinje for all fremtid. Men først hvilke land det er. I Afrika så er det Botswana og Kenya. I de arabiske landene så er det Marokko og Tunisia. I Øst-Asia er det Kambodsja og Indonesia. I Europa er det Nord-Makedonia og Romania. I Sør-Asia er det India og Sri Lanka. I Nord- og Syd- og Mellom-Amerika så er det Guyana og Trinidad og Tobago. Hvordan vi arbeider med dem er at vi brakte de sammen i Nairobi på en workshop hvor de inspirerte hverandre, delte erfaringer, og så har de delt disse planene, og så har vi gitt dem en start, $2000 start grant, tilskudd, mens vi søker om nye penger. Og i, for eksempel i Botswana, så er det veldig interessant at de har nylig blitt dekriminalisert. Det er altså lovlig å være homofil i
Botswana, men det er ganske nytt, og det er mye arbeid som skal gjøres. Og det samme i Kenya, så var det en tilsvarende rettssak oppe, men der sa de nei, så der er det fremdeles ikke lovlig, det er kriminalisert, men de arbeider veldig godt og har mange lovlige organisasjoner som jobber med dette i landet og har politisk påvirkning for å endre loven. Men det er fokus der. I Marokko og Tunisia så er det ikke lov. Så der er fokuset å bli kjent med LHBT-organisasjonene, sørge for å opplyse og trene de ansatte og lage nettverk med LHBT-organisasjoner, slik at de skal kunne bygge tillit og kunne støtte. De kan låne ut kontorer, de kan ha hjelpe til i pressen og få landene til å registrere organisasjoner, at det skal bli lovlig. Det er det ikke i Marokko, men i Tunisia er. Og Tunisia er, vår organisasjon i Tunisia er en pådriver i det nettverket. Dette er altså ikke, jeg tar bare nå en sjekk med dere, at dette er ikke LHBT-organisasjoner rene. Det er rett og slett allierte organisasjoner som jobber med samme mål som LHBT-organisasjoner. Men da blir det via helse og har lettere for å nå den brede befolkningen, også styresmaktene i noen av de landene hvor dette ikke er så vanlig. I Europa så har Nord-Makedonia slåss hardt, siden jeg ble kjent med dem, på ikke-diskriminering. Og i Romania så er det helse- og HIV-forebygging som står på programmet. I begge disse landene er det avkriminalisert. I India så vet dere, der er det en stor endring med at det ble avkriminalisert. Men det mangler mange ting i lovverket rundt for å gjøre dette, for å få gått videre. Og de har valgt ut noen lover hvor de jobber helt målrettet for å få endret, som ikke skal diskriminere mot skeive. I Sri Lanka så lener de seg på FN og internasjonale prosesser for å få oppmerksomhet rundt at de ønsker dekriminalisering. I Amerika så er det Guyana, Trinidad og Tobago som den ene jobber med mot mobbing i skolen, sørger for at skoleverket vet om skeive og slutter med mobbing på det grunnlaget. Og i Trinidad og Tobago bruker de også internasjonale FN-mekanismer for å skape oppmerksomhet sånn at de kan få gjennomslag for de endringene de trenger for at skeive skal få et bedre liv. Så det var kort om våre samarbeidssøsterorganisasjoner og hvordan vi jobber for å bistå dem og inspirere hverandre og lære hverandre. Så da vil jeg gjerne høre litt mer fra deg, Ibrahim, om hvordan filmen bidrar i dette arbeidet. Tusen takk, Linda. Det var en godt forklart liten oppsummering av det viktige arbeidet dere gjør. Filmen heter The Art of Sin og er planlagt lansert i høsten, håper vi. Filmen handler om kunstneren Ahmed Omar, som er den første åpne homofilmannen fra Sudan. Et av få land i verden som fortsatt har i bokene dødsstraff for menn som har sex med menn. I filmen følger vi reisen til den skeive kunstneren Ahmed Omar. Gjennom filmfortellingen også følger vi Ahmed da han bestemmer seg for å reise tilbake til Sudan for å møte sin mor, som han hadde mistet kontakt med etter at han kom ut. Sammen dro vi til Sudan i 2018, og der i Sudan møter vi familien til Ahmed, men samtidig møter skeive aktivister som bor og lever i Sudan, og som jobber for å bedre levekårene til LHBTI-miljøet i Sudan. Og det er denne delen av samarbeidet som jeg ser mest til, hvor vi får våre organisasjoner, samarbeidspartnere i Sudan til å være en del av dette større nettverket for å jobbe mot disse diskriminerende lovgivningene. Så det er kort om filmen.
Og som jeg sa, den planlegger vi å lansere i løpet av høsten. Jeg gleder meg. Tusen hjertelig takk. Tilbake til deg, Linda. Da var det det Sex og politikk hadde å dele. Takk for at dere så på vår Pride Talk. Har dere spørsmål, så skriv det til oss på e-post. Vi vil gjerne komme i dialog, og dere må gjerne melde dere inn.